Bladene spretter, fuglene synger, og da er tiden kommet for å lage seljefløyter. Eller hva med å lage en stor seljefløyte? Og jeg tenkte at vi skulle nå gå rett ned til en selje, så skal vi skjære av noen greiner, og så skal jeg vise dere hvordan dere kan lage seljefløyter. Det i et tre som er ganske vanlig å finne langs med veiene. Det er faktisk mer hyppig og lettere å finne langs med veiene enn det ofte er å se det i skogen. Og det er lett gjenkjennbart med litt sånne båtformete blader som har litt sånn pels på undersiden og for så vidt også på oppsiden. Og så har de disse her typiske gåsungene som vi gjerne snakker om. Jeg tenkte at vi skulle ta oss og få med oss noen av disse her fine, glatte ytreskuddene her til seljen. Så da er det bare å finne et stille og fredelig sted. Jeg tenkte at jeg kunne lage en fløyte ut av det, liksom et lite stykke her nederst på denne. Veldig greit med en sånn greinsaks. Så da tar jeg rett og slett og så bare spikker jeg av, sånn at det blir som en fløyte med munnstykke. Se her. Så nå skal vi ta og skjære selve dette her lydhullet som det skal være. Så da skjærer jeg med kniv, sånn at jeg får liksom inn sånn, og ned sånn. Så nå ser vi at fløyten har blitt seende sånn ut. Og du ser at jeg også har spikket munnstykket her i den tynneste enden. Det er faktisk kjempeviktig at du ikke lager det i den tykkeste, for da vil du ikke klare å få av barken. Nå skal jeg skjære av fløyten. Jeg tenkte jeg skulle lage den så langt som dette. Så da skjærer jeg barken rundt hele veien her, sånn at jeg deler barken av. Sånn. Og nå skal jeg prøve også å få barken til å løsne. At jeg har fått barken til å løsne. Så da tar jeg forsiktig og dreier og prøver liksom å vri den sånn. Så det her må jeg ikke ta for hardt i med en gang, for da kan jeg risikere å, hvis han løsner, så blir han så veldig løs plutselig, og så... Nei, det må nok banke litt til. Tålmodighet, tålmodighet. Og de nye forsøk på å vri. Ja, nå kjente jeg han begynner å løsne her. Der kommer han. Han har løsnet, men ikke helt øverst her. Der. Åh, nå kommer han. Skal jeg da se her. Nå kan jeg skyve fløyten forsiktig av. Se her. Her er barken hel. Nå tar jeg også skjæra vekk den øverste delen her til, du ser der hvor luften skal blåses inn. Legger kniven sånn, og så spikker jeg av og oppover hele veien. Sånn skal det se ut. Og hvis du har en grensaks, så er dette et perfekt øyeblikk å bare kunne klippe av denne tuppen. Sånn. Jeg skulle ønske jeg hadde en sånn da jeg var liten. Da hadde jeg laget mange flere seljefløyter. Det er en sånn jobb å spikke av den der. Se her. Nå har jeg satt inn igjen den flisen som er akkurat klippet løs. Og så er det da at vi skal blåse i fløyten og så høre om det er lyd. Men det ble faktisk ganske fin klang i denne her. Og hvis man tar og setter inn igjen i enden, den som vi tok av, her, så kan du få lysere toner også. Og det går også an å spille på om du liksom løfter fingeren lite grann ut sånn, så kan du få andre toner. Så det var da den første varianten av fløyte som jeg tenkte jeg skulle vise dere. Jeg tenkte nå at jeg skulle lage en lang seljefløyte. Jeg klipper den først av. Jeg bruker rent greinsaks. Det er så praktisk. Og så bruker jeg kniv. Og det første jeg gjør, det er å finne ut hvor mye jeg trenger for å holde fløyten. Sånn i en håndsbredde. Litt under kanskje. Så ikke kaster vekk så mye av fløyten her øverst. Og så lager jeg lydhullet litt lenger her nede. Og det skal jeg spikke da en skrå fremover, og så rett ned.
så må det være litt igjen her sånn at fløyten henger sammen. Jeg har fått en veldig sånn skarp, fin vinkel der. Og du ser det ganske langt imellom. Her har jeg kuttet av barken, og her nede først satte jeg på den. Så nå skal jeg holde i den øverste delen her, og så skal jeg banke med kniven nedover for å få barken til å løsne. Og når jeg har lyst til å prøve noe, så kjenner jeg om jeg får den til å løsne her øverst. Nå forsiktig prøver jeg å dreie på barken. Må ikke ta så kjempeartig at det blir sånn voldsom bevegelse hvis den først slipper. Det skal bare være en liten... Ja, der var den! Hørte den? Det var en sånn knepplyd. Akkurat den er ute etter. Sånn. Da har den løsnet helt ned hit til det der lydhullet. Og pittelitt forbi også. Ok, da er jeg ferdig hit. Da må jeg banke videre. Se om jeg klarer å få den til å løsne på de neste millimeterne her. Ja, der kommer den. Så nå er den løs frem til hit. Prøv igjen. Der er den løs, der er den løs, der er den løs. Der løsner den, der løsner den, der løsner den. Ha! Hele løsner. Se, den er allerede i ferd med å begynne å gli av. Sånn. Så nå skyver jeg forsiktig. Hevnet ikke. Ikke han vakker. Nå må jeg spikke der hvor luften skal gå gjennom og inn i fløyten. Nå ser du at jeg har et ganske langt stykke herfra og frem dit. Så jeg må åpne opp for luften. Men det første jeg gjør, det er å lage en liten markering, for det blir vanskelig å se etterpå. Hvor er akkurat denne dypeste gropen der. Den må jeg vite hvor jeg er etter at jeg har spikket. Sånn. Og da bare skjærer jeg meg fremover. Sånn. Og så skjærer jeg meg motsatt vei litt. Sånn. Sånn at jeg får et sånt fint sted å blåse inn luft. Liten flis der, den har jeg lyst til å ta vekk. Jeg var det glattest mulig helt her oppe ved lydhullet. Det synes jeg det blir finere lyd av. Og så akkurat sånn luften gir litt sånn hopp opp mot den kanten i treverket, så jeg liksom setter kniven ned i det dypeste, og så spikker jeg på skrå ned og flatt videre derfra. Det er min erfaring i hvert fall, at det er det som fungerer best. Og så setter jeg den liksom i det akkurat der jeg satte de strekene i sted, og så bare klipper jeg av hele greien der. Da har den blitt delt av akkurat der, i bunnen av det hakket som vi spikket her. Så setter jeg denne inn igjen i barken her. Tilbake der den var. Og nå er det da spennende å høre. Er det lyd i den fløyten? Det blir jo fantastisk flott. Når fløyten ligger i vann, så kan den holde da i mange dager. Så nå får vi se da, om det fremdeles er mulig å få lyd i dette her. Men, jeg hadde satt denne pinnen inn i. Den sitter fast nå. Vent litt, han kommer, han kommer. Og den lange? Ligget i badekaret, rett og slett. Fungerer fremdeles, selv etter så mange dager. Den må være fuktig. Hvis den nå blir liggende ute i tørr luft, om så bare en 2-3 timer, så vil jeg tro at lyden er borte fra denne fløyten her.